Vi kan gi oss ut og gå. Jeg skal bare vise at de... Så der er blommor. Oh, yes. Så der. Da fikser jeg... Så... Så skal jeg bare... Her er sånt der gass, og så sånt der blad som kommer. At det kommer litt blommor borte. Hva da? Hva skal du gå? Der borte kommer det enda mer blad om du viser. Her kommer blad. Så gå, gå. Så blad. Så mye blad. Og her også, der borte. Så, også sånt der. Så. Hittar vi noen blommor. Det er brennesklor redan. Og det er brennesklor. Det går jättefort. Brennesklor. Og så skal vi dit. Her har jeg blad, sånt. Og så sånt. Og alt sånt. Skal vi se. Og så må jeg få grønne hit og sånt. Skal jeg med...